Dette er det som i hvert fall jeg regner for å være Hauge sitt aller sterkeste dikt. Vi var forsiktige med manuset her. Vi er så nede i Universitetsbibliotekets spesialsamling, og foran meg på bordet her så ligger det 2 skrivebøker. Skrivebøkene er 2 av flere sånne her som har tilhørt Olav H. Hauge, og de blir godt tatt vare på her i lag med resten av Hauge sine etterlatte papirer. Da Hauge døde i 1994 så ble en tilsvarende bunke med litterære dagbøker tatt hånd om av Samlaget og er da publisert. De ble publisert i år 2000. Men i skrivebøkene hans så finner vi det meste av materialet etter Hauge som fremdeles er upublisert. Og her kan vi se side opp og side ned med diktutkast og omarbeidinger og oversettelser som Hauge har gjort. Her finnes tallrike versjoner av de diktene som kom med i Dikt i samling, så livsverket til Hauge. Og vi finner også dikt her som han veide og fant for lett, som aldri kom med i noen diktsamling som ikke er publisert. En sånn her skrivebok den kan fortelle oss ganske mye om hvordan Hauge jobbet frem diktene sine. Og i dagboka si så skriver han flere ganger om forskjellen på det han kaller for kaldsming og varmsming av dikt. Varmsmidde dikt er inspirerte dikt. Hauge sier at det er stemningsbåren rytmisk lyrikk som flyter fram av de store stundene. Kaldsmidde dikt på sin side, de kan også ha en kjerne i sånne her overveldende erfaringer, men de er derimot skrivende etterpå, med kaldt blod og med bare en liten kjerne av oppleving i at. Hauge slår fast at kaldsming er eneste måten for meg. Og han knytter den varmsmidde arbeidsmåten til opplevelsene han hadde med psykisk sykdom. Det kaldsmidde diktet det kan ikke lene seg på raske kast, flyt og stemning, men det er i stedet en dikttype som dikteren må hamre og flikke på for å få frem et motiv eller få et tema til å skinne. Et dikt blir aldri ferdig, vet du, sier Hauge i et intervju på 1970-tallet. Og det viser seg både i de her skrivebøkene og i de publiserte tekstene hans at han flikker og skriver videre på diktene sine helt til det siste. Og et eksempel på det, det har vi her i trykkemanuset til den berømte sonetten Gullhavn. Som i hvert fall jeg regner for å være Hauge sitt aller sterkeste dikt. Gullhavn ble publisert i 1956, men vi kan spore ideen til et sånt her gullfugldikt helt tilbake til noe av det første han publiserte i aviser på 1930-tallet. Dette var noe han virkelig ønsket å få til. Og ifølge anekdoten så skrev Hauge over 50 versjoner av denne sonetten før han sa seg fornøyd. Her har vi altså aller siste hånd på verket, sånn som vi kjenner det, sånn som det ble publisert i 1956. Et stykke norsk lyrikkhistorie, intet mindre.